Takk for det. Så jo da selvfølgelig veldig stolt over å kunne snakke litt om det Kåre Korneliussen gjorde i forbindelse med plateselskapet Accent. Bare det der navnet Accent på et plateselskap, det jo en innertier, for Accent er jo et musikkuttrykk som betyr å utheve seg og markere. Og det der med Accent, det etablerte han da i 1965. Det han gjorde med det selskapet der, det er kanskje mange som tror at det var først og fremst gammeldans og trekspill, og det er klart det var jo hovedtyngda på det. Men det ble også produsert en god del plater med forskjellige Shadows-inspirerte band her i distriktet. Ganske mye sånn Klinkers er det kanskje noen som husker, de hadde sin debut på Accent, Gro Anita Schön og så videre. I tillegg så reiste de rundt og gjorde sånne singleplater med forskjellige Hardingfjellespillere fra forskjellige deler av Norge. Låter fra Valdres, låter fra Telemark, diktplater med dikt av Herman Wildenvei ga han ut, Kirsten Langbo i Barnetimen spilte inn en long playing, og selvfølgelig veldig mye trekspill, forskjellige spillmannslag rundt om i Norge og alt. Så bare gjennom den innsatsen der så ble Kåre Korneliussen veldig historisk, for han fikk dokumentert utrolig mye musikk som kanskje hadde gått tapt ellers. Når det gjelder det der med Accent da, det er jo noe jeg fleste vet, for at jeg har overtatt det Accent plateselskap i nyere tid i fjor, så jeg har satt meg veldig godt inn i den historikken der. Det som for eksempel sto i markedsføringen på Accent, som jeg synes var veldig moro, og som sa litt om at Kåre Korneliussen hadde veldig gode evner til å markedsføre platene. Det sto en annons i forbindelse med en plate, jeg husker ikke helt hvem plate var, men i hvert fall annonseteksten lød som så, at platen vil stige i verdi for hvert eneste år, og bør finnes i et hvert hjem i hver bygd, uansett om man har platespiller eller ikke. Ja, i hvert fall det der med Accent da, jeg må jo, da blir jeg veldig personlig, jeg er jo veldig stolt over at jeg har hatt mulighet til å ta over det der. Spesielt når jeg da skulle ha en label som jeg skulle utvikle til å bruke til først og fremst litt historisk gammel trekspillmusikk, så synes jeg at det var veldig kurios det at jeg kunne bruke både Accent-navnet og det merkevarenavnet der på mine produkter. Så det prøver jeg da å videreføre også litt i Kåre Korneliussens ånd, for å si det sånn. Den første plata var jo bare med handkomposisjoner, og så har vi ført opp dem bygd musikk fra Odalen nå, og etter hvert skal det også reutgis en del av Kåres egne innspillinger med Per Bolstad musikk, som vi håper å være ferdig senere i år. Nå skal vi i hvert fall spille Røylandet. Da blir det en Røylandet som heter Knuffen Røylandet. Thank you.
Ja, da vi velkommen så langt i programmet egentlig at nå skal vi tenke på å avslutte. Og da håper jeg at dette har falt i smak, for hvis ikke så i grunnen veldig lite å gjøre med nå som det Så vi får si som så, hvis de likte det, så får de fortelle det til deres venner, og hvis de ikke liker det, får de si det til meg, for jeg skal ikke gå videre. Men hvis det noen der som skal løse til å ha oss med hjem, så får de snakke med min kone, for hun selger noen sånne CD-plater med mye av den musikken vi har spilt i kveld akkurat på denne besetningen. Vi skal avslutte med å spille en vals, som er en av de lyriske fine til Kåre Korneliusen, som heter Hilsen til Vesterålen.